Hei! Jeg heter Camilla. Jeg kommer fra Spik Norsk. I dag står jeg foran Stortinget, og vi skal se hvilke tips nordmenn har for å lære språket vårt på enklest mulig måte. Så, hei! Hvilke tips har du til utlendinger som lærer seg norsk nå? Nei, nordmenn er lettest å prate med når de er ute, så jeg ville vel egentlig gått på byen med det. Ja, gått på byen. Ja, veldig godt tips. Det jeg lurer på i dag er om dere har et tips til mennesker som lærer seg norsk nå, for å gjøre det enklest mulig. Jeg tenker det er viktig å være sammen sosialt og snakke mye sammen. Det er viktig i forhold til å lære språk. Ja. Ja. Øvelse gjør mester, ikke sant? Og du? Ja, nei, jeg tenker noe av det samme. Altså, Norge er kjent for frivillighet, og vi har et veldig godt utviklet organisasjonsliv uansett hvor du bor i Norge. Så det å bli med i en frivillig organisasjon i det lokalmiljøet du slår deg ned i, tror jeg er en veldig, veldig fin måte å bli integrert på, og ikke minst lære seg språket. Veldig godt! Tusen, tusen takk! Så, hvilke tips har dere til utlendinger som prøver å lære seg norsk nå? Snakke med mange nordmenn på gata. Kanskje se litt mer på norsk TV. Og ja. Veldig gode tips. Tusen takk. Så, hva slags tips har dere til mennesker som lærer seg norsk nå? Bare se norske serier og norske filmer og få inn så mye av den norske kulturen som mulig. Ja. Har du noen tips til hvor man kan se norske filmer? Vel, det må jo ikke være konkret sånn fra Netflix, men du kan for eksempel gå på NRK, der gjør det alltid. Norske nyheter kan også være en bra måte å få med seg norsk språk på. Ja, veldig fint, takk. Kanskje lære seg uttrykk, de mest vanlige vi bruker, og kanskje litt enkle norske vitser, kanskje litt svenske vitser, så du kommer på god fot med alle nordmenn, og bare slå en prat med de som virker hyggelig i byen, for de fleste er ordentlige og har ikke noe imot å lære deg noe. Ugler i mosen, det er tipset her. Tusen hjertelig takk. Så gutter, hvilke tips har dere til mennesker som lærer seg norsk nå, på hvordan å gjøre det enklest? Gå på norskskole og lese norske bøker. Ja. Kjøp en bok som står på engelsk og norsk, sånn at du kan lære det, hvis du er... God engelsk. God engelsk. Gå med norske venner. Og se norske venner. Ja. Den er fin. Lese norske bøker og se på norske filmer. Ja. Prøv å lære noen enkle ord først i starten, og så kan du prøve å lære setninger etter hvert på norsk. Se norske filmer med engelsk tekst. Veldig flott. Jeg er kjempeimponert. Og så tar vi deg, siste. Se på TV. Se på TV. Der har vi det, fra Dagens Ungdom.